Ja, kjære venner, jeg synes nok at den sangen som vi fikk nå av disse to brødrene var en bibeltime for seg selv, med et veldig sterkt budskap. Tusen takk. Marion, han las ifra salme 122 under bønnemøtet i dag morgen, skal lese et 2-3 vers av det. Jerusalem, du velbygde, lik en tett sammenbunden by er du. Dit opp dreg etterne, Herrens etter, som et vitnemål for Israel, for å prise Herrens navn. For der domstoler sette fram, der er domstoler sette fram, troner for Davids hus. Bed om fred for Jerusalem. La det gå deg vel som elsker deg. Det er litt underlig for meg å komme hit og stå her etter din sterke, mektige bibeltimen av Charles. Men slik er programmet, så det får vi bare godta. Jeg vet ikke om du har lagt merke til at Gud, han handler alltid i sentrum. Det vil si han oppretter sentrum, og så handler han ut ifra det. Du kan lese i Åpenbaringsboka 1 i vers 13, der Johannes fikk se en som var lik en menneskesån, som sto midt imellom lysestakene, det vil si imellom de sju menigheter. Altså Gud han plasserte, eller Jesus Kristus han sto midt imellom. Og det kan du merke det når du leser Guds ord, at Gud han handler, han er i sentrum. Han er aldri i periferien, han er i sentrum. Gud har et, vi kan si et personlig sentrum for sin frelsesplan. Og det er hans egen sønn, Jesus Kristus. Jesus og korset er det mest dramatiske av det som har hendt menneskeslekta. En dag ble Guds egen sønn løftet opp ifra jord og spikret til en trestokk. Da skjedde det at han gjennom sin forsoning, sin død, åpna en ny og levende vei tilbake til Gud. Og det var det vi så sterkt fikk høre også under Victor Smadjas forkynning i går kveld, og også under Charles sin time. Det personlige sentrum, Jesus, han står midt i hele Guds frelsesplan når det gjelder å frelse slekta. Han vil alltid stå i sentrum. Han står der, ja du kan si at han står der som klippa midt i fossestryket, der hver en vassdråpe må forbi, til himmelen eller til helvete. Alle mennesker vil få med denne person å gjøre. Alle. Og en dag så skal alle mennesker bøye kne i Jesu navn. Han er sentrum, det personlige sentrum. Jeg er glad for å kunne vitne. Han er min frelser. Han er min frelser og venn. Jeg er glad for det på lag med Jesus. Jeg er glad for det med på vinnerlaget. Jeg er glad for det at vi skal slippe å reise omkring i Norge, på Sunnmøre,
og representere et toppslag. Er med på vinnerlaget. Men du, Gud, har også et geografisk sentrum i sitt arbeid, i sin plan. Og dette sentrum, det er byen Jerusalem. I Esekiel i kapittel 5 og i vers 5 så står det slik: Så sier Herren, dette er Jerusalem som jeg setter midt mellom hedningfolka og la land rundt ikring henne. Altså Gud, han plasserte sentrumet, han plasserte Jerusalem først, kan vi si, i sentrum, og så la han hedningfolka rundt ikring henne. Og det står også i Esekiel i kapittel 38. Der er det tal om et folk som er samlet sammen fra folka, og som bor der jorda har sin navle. Altså, Jerusalem, det er verdens navle. Det er Guds geografiske sentrum i sin handlingsplan for Israel og for slekta. Gud handler i sentrum. Prinsipielt, det skulle for så vidt være unødvendig, kan du si, og nevne det for dine forsamling, men la oss ta det med, for det er ikke alle som er like klar over det. Men prinsipielt så har Gud to eiendomsfolk her i verden. Det ene, det er omtalt mulig annet i 1. Peters brev, i det andre kapittel og i vers 9. Men det er ei utvalg ett. Et kongelig presteskap, et heilagt folk, et folk til eiendom. Altså et eiendomsfolk. Dette folket, det kan vi kalle for det himmelske eiendomsfolk. Og alle de som tror evangeliet, som tror på Jesus Kristus som sin personlige frelser, og har fått den hellige ande som pant i sitt hjerte, de hører til dette folket. Enten de er nordmann, jøde eller araber. Alle som tror på Jesus Kristus, de hører til det himmelske eiendomsfolk, Guds levende menighet her på jord. Og det er mitt folk. Det er mitt folk. Jeg er glad for å høre til det folket. Det har vært min lykke ifra min ungdom at jeg har elsket Guds folk. At jeg har kjent meg hjemme i det folket. I Guds forsamling. Så det er et stort, det er et rikt folk, et godt folk, det himmelske. Men så taler også Bibelen like tydelig om at Gud har et jordisk eiendomsfolk. Et jordisk paktsfolk, kan du si. Det står med landet i 5. Mosebok i kapittel 7 og i vers 6. Men et eget folk er du for Herren din Gud. Deg har han valgt ut mellom alle folk på jorda, for at du skal være hans eiendomsfolk. Det er det jødiske folk i Israel. Og disse to folka må du ikke blande sammen. Det er en av kirkehistoriens store tragedie,
at på et tidspunkt, cirka år 300, så fikk den såkalla kristne kirke det for seg at nå var det jordiske eiendomsfolk ut av bildet. Nå hadde det himmelske overteket alle løfter, og alle Guds planer for det som han skulle gjøre videre, kan vi si. Men disse to folka, de må vi holde klart for seg, fra hverandre, for Gud handler på forskjellige måter og til forskjellige tider for disse to folka, det himmelske og det jordiske. Så er det også den forskjellen, og da kommer jeg inn på poenget snart, kan du si. Når det gjelder det himmelske eiendomsfolk, så har de sine velsignelser knytt til himmelske velsignelser, til Kristus. Står det i Efeserbrevet 1 at han har velsignet oss med all åndelig velsigning i himmelen i Kristus Jesus. Altså, vår velsignelse som menighet, som Guds folk, det er knytt til himmelske størrelser, kan du si. Der er ikke noe løfte, landeløfte, gitt til vårt kjære fedreland Norge. Vi har ikke noe bibelsk belegg for å si at Norge er et land utenom alle andre. Gud, han velsigner det norske folk, landet vårt, gjennom det som han får gjøre gjennom sitt himmelske eiendomsfolk, gjennom menigheten. Når Gud får velsigne og bruke Guds folk, så gir det også velsignelse til land og folk, til Norge. Og her vil jeg si, det blir en erkjennelse for meg til lenger jeg får arbeid i Guds rike. Der er en ting som står framom alt annet, og det er bønn i Jesu navn. Vi kan organisere og administrere og gjøre alt vellykka slik, men selve plogspissen i alt Guds arbeid, det er forbønn, det er bønn i Jesu navn. Og det må vi ikke glemme i dag, da all annen aktivitet lett teker bønnetida fra oss. Nei, vi er rike i Norge. Vi har det godt velferdsmessig. Og du kan si at det er en tilleggsvelsignelse som Gud gir oss. For selve hovedløftet, det er at vi er velsignet i Kristus i himmelen. Og de av våre kristne medbrødre og søstre, som i dag sitter i fangenskap, vært torturert, er ikke de velsignet i Kristus? Kanskje de opplever mer velsignelse de i Kristus enn vi som, vi kan si, velter oss i vår velvære i dagens Norge. Vi er velsignet i Kristus i himmelen, sier Guds ord. Og der er en arv som er gjemt for oss. Vi er medarvinger med Kristus. Det er en underlig dag når den arven skal avdekkes. Kanskje den er ikke så langt borte. Men du, hva da med det jordiske eiendomsfolk i Israel? Ja, vi hørte i går at de også, jeg nevnte at de som enkeltindivid i dag, de som har sagt ja til Kristus,
De har del i Kristus i de åndelige velsignelser. Men der er også en annen side. For i dag så er dette folket sin velsignelse og Guds plan, kan vi si. Det er knytt til mer fysiske størrelser. Og jeg tenkte på noe som Salomo ber om i sin bønn ved tempelvigslingen. Du kan finne det i 2. Kronikker bok 6, i vers 7. Der nevner Salomo i sin bønn: «Vi har synda, vi har bor oss ille åt», og så videre. Men så sier han: «Men når vi vender oss mot landet som du har gitt fedrene deres, og den byen du har valgt ut, og det huset jeg har bygd for navnet ditt.» Her finner du tre fysiske størrelser, nemlig landet, byen og huset, altså tempelet. Og vi merker oss at det står at byen du har valgt ut. Og jeg forstår min Bibel slik at Gud, når det gjelder sitt jordiske eiendomsfolk, paktsfolket Israel, så har han på en egen måte knytt dette folket sin velsignelse og sin utvikling, kan du si, i disse tre fysiske størrelsene, nemlig lovnadslandet som Gud ga til Abraham, til byen Jerusalem, som han har valgt ut. Og vi merker oss i teksten til Charles at der, når det gjaldt de 70 årvekene, så var byen likestilt med folket. Og så huset, tempelet da, der Gud hadde sagt at han skulle møte sitt folk. Temaet vårt her er da byen Jerusalem. Byen du har valgt ut, la oss her. Jerusalem, den er utvalgt av Gud. Og det er veldig sterkt dokumentert i Guds ord. Vi kunne sitere en masse ord på det. Vi får ikke tid til det. Salme 132. Herren har valgt ut Sion. Han vil ha han til sin bostad, står det. Gud vil ha Jerusalem til sin bostad. Jerusalem har en lang historie. Den stig tidlig inn på slekta sin arena. Og både den historiske og den profetiske side ved byen, den er veldig interessant. Vi vet at historisk har den hatt mange navn. Den er kallet for Salem, for Sion, den er kallet for Jebus, den hellige byen, Elia Kapitolina, som keiser Hadrian døpte den om til, og så videre. Den er nevnt 700 ganger i Bibelen. Vi vet at det var en by på Abrahams tid. Melkisedek, kongen av Salem, denne merkelige person som var uten slektstavle, uten far og mor, han var konge og prest i Salem. Også et bilde, et av de mange fine forbilder som vi får finne av Jesus Kristus i det gamle testamentet.
Vi vet at den ble kallet Jebus, som betyr nedtrakka. Og Jebusittene, det var et kananeisk stammefolk i Judas fjelland. Vi kan lese om at Josva han vann over dem, men han klarte ikke å innta byen Jerusalem. Det var David som inntok byen for ca. 3000 år siden. Han flyttet paktkista dit. Han kjøpte tomt til tempelet, men fikk ikke bygge det av de han hadde blod på hendene, sa Gud. Vi leser om at David og Salomo gjorde byen til folket sitt politiske, kulturelle og religiøse sentrum. Tempelet ble bygd. Det ble en by av poesi og kunst, og kongene kom fra alle verdens kanter for å oppleve denne byen, denne strålende, fine byen med alt som fanns der. Og jeg har ofte spurt meg selv, hvordan kan islam, som kom til 1600-1700 år senere, påstå at Jerusalem er Muhammed sin by? Han som faktisk ikke var i byen i det hele tatt. Det er en historisk urimelighet som vi veldig forundrer over at folk går på. Det finnes ikke belegg for det. Byen Jerusalem, den har vært elsket og hatet. 14 ganger har den vært inntaken av fremmede makter. Første gang av egypterkongen Sisak. Men den er utvalgt av Gud for å la navnet mitt bo der, står det i Første kongebok 11. Og så kunne jeg få sitere mye på det. Den profetiske linje for denne byen, det er den som også er framtidslinja. Og her ser jeg to retninger når det gjelder det profetiske. Vi har det som vi kan kalle for prestelinja, eller ei offer- og forsoningslinje. Og vi har ei kongelinje, ei styrer- og herskerlinje, for å si det slik. Jerusalem si forsoningslinje, den ser du alt den dagen da Abraham teker sønnen sin Isak og går til Moria berg. Han gikk i 3 dager. Første Mosebok 22 står det at 3. dagen ser han staden langt borte. Jeg har ofte tenkt på hva slags tanker Abraham hadde disse 3 dagene. I sitt hjerte har han alt offret sønnen sin. Denne sønn som han fikk på unaturlig måte, løfte sønn. Og så ber Gud han, offer han. Så vet du, Isak, han sier med far sin, her er veden og elden, men hvor er lamme? Hvor er lamme? Og da er det at Abraham med profetisk overlys kan sige, Gud har sett seg ut et offerlam, barnet mitt. Og det var det Gud hadde gjort. Gud hadde sett seg ut et offerlam, nemlig sin egen sønn, som en dag skulle gi sitt liv og sitt blod på Golgata for mig og din synd.
Der starta Jerusalem si forsoningslinje, kan vi si. Vi vet at under Jesu jordliv, og det som hendte gjennom Jesu jordliv og avslutning, det er noe av det mest dramatiske som har hendt, ja, det mest dramatiske som har hendt vår slekt. Der gir Gud seg selv for slekta sin synd. Og jeg tror at når åndskampen kvesser seg til om byen Jerusalem, slik som oss kan se i dag, så ligger nok grunnen her at Jesus, han forlet vår jord etter sin gjerning ifra byen Jerusalem, og han skal komme tilbake til samme plass, til byen Jerusalem. Derfor vil det alltid bli åndskamp når det gjelder denne merkelige byen Jerusalem. Vær sikker på det. Jeg merker meg at under de såkalte forhandlingene om Oslo-avtalen, for å ta med litt politikk, så kunne jeg lese i aviser den tiden, overskrifter. De lydde som slik: bitter strid om Jerusalem. Jerusalem sin status på dagsorden. Jakten på en løsning for Jerusalem. Jerusalem er en omstritt by, og så videre og så videre. Slik overskrifter kunne du se i avisene under disse forhandlingene om Oslo-avtalen, som ikke ble noe av da. Men det vi kunne merke oss, det er at selve byen, tema Jerusalem, det var som en varm potet. Det var noe som de skyvde framføre seg i forhandlingene, noe som de ikke turde å ta tak i. Og så ble det sagt at selve Jerusalem sin status, det skulle takes igjen i en senere fase. Jeg merker meg også at den dagen Yasser Arafat stod på plen framfor det hvite hus og tok Peres og Rabin i handa og inngikk din avtalen. Samme dag så gikk der ut en tale over arabiske kringkastere i Midtøsten, der han sier som slik: vi skal steg for steg innta landet, inntil vårt flagg veier over hele Jerusalem. Det var budskapet som gikk ut på arabisk mens han tok disse to i handa i Washington og inngikk avtalen. Og så kan vi ha våre tanker hva slags tillit vi kan ha til slike politikere. Salme 2 i vers 4: han som troner i himmelen ler, han spotter deg. Og jeg tror ofte Gud ler når han hører og ser verdens politikere, styrende, hvordan de skal løse sakene. Men du, jeg er mer glad fordi at Jobbs Gud er min sin Gud. For hva sier Jobb? Jobb 42 i vers 1: jeg vet at du kan alt, og det finnes ingen plan som du
ikke kan fullføre. Det finnes ingen plan som ikke du kan fullføre. Takk og lov. Jobbs Gud er min Gud. Vår Gud har oversikt. Vår Gud er historiens Gud, og Guds klokke, den går alltid rett. Gud, han vak over Israel, over Jerusalem, og han vak også over hedningfolka. Vær sikker på det. Ja, hva er da Guds framtidsplan for byen Jerusalem? Hvis du skal få et innblikk i det, da må du gå til Jerusalem sin profet, kan du si, til profeten Zakaria. Her finner du Guds plan og Guds vilje for denne byen. Starter alt i kapittel 1, vers 14. Jeg er full av brennhug for Jerusalem og Sion. Vers 16. Jeg vender meg atter til Jerusalem med miskunn. Og dette går igjen, gang på gang, ut gjennom denne profeten. Men så skal det komme en tid, og det er kanskje den vi ser konturen av i dag. Avisoverskriftene er et forvarsel, for ordet peker på at alle nasjoner skal blande seg inn i administrasjonen av byen Jerusalem. Du skal tro at det skal bli aktivitet. Verdens diplomater med sine dokumentmapper, de vil reise til og fra. De skal prøve å løse problemer, og tror de skal greie å løse problemer. Det skal skje mye rart. Men Gud, han har styringa. Og i Zakarias 12, i vers 2, så står det: «Sjå, jeg gir Jerusalem til en tumleskål for alle folkeslaga.» Alle folkeslaga, også Norge. En tumleskål, det står i den danske bibel at det er et beger berusende vin. Og det ser ut for meg som at diplomater og politikere skal gå omkring som de beruset. Jeg merker meg, jeg las i den danske ordet Israel sitt blad, at president Clinton, han sa like før han gikk av som president, at jeg blir ør i hodet av Midtøsten-konflikten. Og jeg tror ikke han skal bli alene. Det er mange som vil bli ør i hodet. En tomle skål, et beger berusende vin, skal det bli. Verdens statsmenn, FN, vil ikke klare å løse problemer. Men den skal bli for tung for deg, står det. I vers 3 kan vi lese slik: «Den dagen», i vers kapittel 12, «den dagen skal det hende at jeg gir Jerusalem til en luftestein for alle folka. Alle som lyfter på han skal sjølve få sår. Ja, alle hedningfolk på jorda skal flokke seg mot han.» Alle hedningfolka.
Når verdens vise, når de innser at nederlaget er der, så vil strategien bli omlagt. Og den kan du lese om i kapittel 14, i vers 2. For jeg vil samle alle hedningfolka til krig mot Jerusalem. Byen skal være til teken, husa plyndra, og kvinnene tekne med vall. Halvparten av byen blitt farig utlegd, men resten av folket skal ikke ryddes ut ur byen. Og i vers 3, kapittel 12, den dagen skal det hende, det har vi lest allereie, jeg gir Jerusalem til en luftestein for alle folka. Den las ikke vi. Alle som lyfter på han skal sjølve få sår. Ja, alle hedningfolk på jorda skal flokke seg mot han. Alle hedningfolket på jorda skal flokke seg mot Jerusalem til ei beleiring. Som Charles var inne på, så kan det se ut som at det går galt. Tilsynelatende så kan det se ut som at dette ikke går. Men du, Gud vaker over situasjonen. Og så står det i vers 4. På den dagen, ikke før, ikke etter. Gud kommer aldri for sent. Aldri for sent. Men på den dagen, da skal han sette sine føtter på Oljeberget. Det var derifra han for når han for tilbake til himmelen. Til Oljeberget. Føtene hans skal stå på Oljeberget. Jeg kan tenke eller se det for meg slik at Gud han sier til sin son i himmelen, dine brødre etter kjøtet er i store vansker, stig ned og frels deg. Han som en dag rei inn i Jerusalem på et trelldyr. Han fikk ei tornekrone, den tornekronte konge. Han kommer tilbake. Men han kommer ikke tilbake som den tornekronte konge. Men han kommer som den suverene herre, konge og dommer. Før Gud ruller sammen denne verden som et klesplagg og skaper en ny himmel og en ny jord, så skal Jesus Kristus som den suverene herre, konge og dommer dokumentere sin kongemakt i denne fysiske verden. Du vet hvordan det var med brødrene til Josef. Første gang de kom til Egypt, så kjente ikke de Josef. Eller Josef ga seg ikke til kjenne for dem. Men andre gang, så sier Josef, er brødrene dere? Så ga Josef seg til kjenne for dem. Og det er dette som vil skje også i denne situasjonen. Første gang kjente de ikke sin Messias. Han kom til sine egne,
men hans egne tok ikke imot han. Men andre gang skal de kjenne han. Andre gang, når de er i den største fare og vanske, så skal denne person, helten ifra Golgata, stige ned og frelse sitt folk. Og da skal de, som det var sagt, se opp til han som de har gjennomstunget. Det skal skje i Jerusalem. Forstår du at åndskampen vil tilspisse seg om denne byen? Hvorfor i dag er det i Jerusalem at alle, eller at journalisterne samles? I dag ble det sagt at det ikke er Tokyo eller Washington eller London at det er mest journalister, men det er i Jerusalem. De vet det skal skje noe her, og det vil forsterke seg. Hva er resultatet? Jeg synes det er veldig sterkt å lese resultatet av det som skal skje. For det står i vers 10 i kapittel 12. Resultatet, det blir verdens største bønnemøte. For her står det at over Davids hus og over innbyggerne i Jerusalem vil jeg renne ut nådeanden og bønneanden, og de skal se opp til meg som de har gjennomstunget. Verdens største bønnemøte skal en dag bli i Jerusalem. Det er den dagen fredskongen griper inn. Det blir aldri fred i Israel og Jerusalem før fredskongen stiger inn på verdensarenaen igjen. Men da skal også byen få sitt rette navn, Jerusalem, fredens by. Det er spennende tid vi lever i. Det er spennende tid. Du, jeg vil si det slik med deg. Bli en leser. La vi få tilbake det gamle klengenavnet at vi er lesere. For jeg vil ha den påstanden. Den kristne som i tida framover ikke kjenner sin Bibel, vil åndelig talt drive av. Forvirringa vil bli større og større, også mellom Guds folk. Og den som ikke kjenner sin Bibel, vil ikke klare å orientere seg i situasjonen. Derfor, les din Bibel. Bli kjent med ordet. Og du skal stå fast også de kommende dager. Kjære far, vi takker og priser deg for at du vet, du ser, og du har din vilje, både med hedningene, med Israel og med Jerusalem. Og vi vet at du til slutt skal føre dette fram til det rette resultat. Men nå ser du, far, alt som skjer i verden, også blant Guds folk. Alt som vil fordunkle og ødelegge synet for oss. Derfor ber vi om åndsutrustning, om åndsfylde, om sannhetens ånd som kan opplyse oss og vise oss den rette vei, den rette sannhet. Far i himmelen, send bønnevekkelse inn mellom ditt folk i Norge. Send bibelvekking, slik at folket ditt blir orientert og kan og vet veien videre. Og vi ber om
om fred for Jerusalem. Vi ber om for folk igjen der nere. Og særlig i dag så vil vi også be deg for de messianske jødene, de som tror på Kristus. De som i disse dager, disse timer samles i sin menighet. Far i himmelen, vil du på en egen måte velsigne disse i dag. At de må få frimodighet til å bekjenne Jesus, selv om det ofte er vanskelig. Ta det av den enkelte. Utrust deg i deres tjeneste for Jesus mellom sitt eget folk. Vær om din velsigne fortsatt over samlingen vår og stemmen vårt. I Jesu navn. Amen.